Hei alle sammen, velkommen til Byens hukommelse, Oslo Byarkivs nye serie om historiske kilder fra Oslo. Jeg heter Caroline, og i dag skal vi snakke om folketellinger. Oslo Byarkiv har i den seneste tiden fått lagt ut mange nye folketellinger på digitalarkivet. I den anledning, og fordi lesesalen jo nå er stengt, tenkte vi at det passet seg med en liten video fra mitt hjemmekontor for å fortelle dere hvordan dere best kan ta i bruk folketellingene som ligger på nett. Går vi inn på digitalarkivet, så finner vi en oversikt over alle folketellingene som ligger ute på nettet. Så, la oss gå inn på digitalarkivet og få oversikt over folketellingene som ligger ute på nett. Det første du må gjøre, det er å gå i nettleseren din og skrive inn digitalarkivet.no. Da kommer du hit til forsiden til digitalarkivet. Her kan du trykke på «Finn kilde» under søkefeltet. Siden det er folketellinger vi er ute etter, kan vi gå rett på kategori og folketellinger. Her ser du oversikten over alle tellingene som er digitalisert og som ligger ute på nett. Både de statlige, som ligger her, og de kommunale, som ligger her. Forskjellen på de statlige og de kommunale tellingene er at de statlige tellingene er landsdekkende, det vil si at de gjelder for hele Norge, mens de kommunale tellingene er kun for en kommune. Jeg skal snakke mer om de kommunale tellingene senere, men først, la oss starte med å se på de statlige tellingene. Det er ikke alle av disse tellingene her som er interessante for oss. Det er nemlig sånn at det kun er noen av tellingene som inneholder navn på personer. Og det er jo ofte sånn at når vi bruker folketellinger, så ønsker vi å søke etter en bestemt person eller en bestemt familie for å finne ut av mer om deres liv. Tellingene som inneholder navn er følgende. 1801, 1865, 1875, 1891, 1900 og 1910. Det er disse tellingene vi skal bruke. Det fine med de statlige tellingene er at de er transkribert, det vil si at du kan søke i dem ved bruk av navn. La oss se på hvordan et slik søk i en statlig folketelling ville være. For å søke går du tilbake til forsiden på digitalarkivet. Her ser du at det allerede er et søkefelt hvor det står at du kan søke etter en person. Ofte får man veldig mange treff når man søker rett i dette søkefeltet. Jeg foretrekker derfor å gå rett på avansert personsøk når jeg skal søke. Her inne på avansert personsøk finnes det mange felter som du kan fylle inn avhengig av hva slags informasjon du allerede vet om personen du søker etter. Som et eksempel så kan jo vi nå søke etter den kjente og kjære lærerinnen og barnesangforfatteren Margrethe Munthe. Fra før av så vet vi jo vi at hun heter Margrethe til fornavn, så da kan vi skrive inn det. Vi vet at hun heter Munthe til etternavn. Og takket være internett så vet vi også at hun ble født i 1860. Så da kan vi skrive inn det. Fordi vi vet at vi ønsker å lete i folketellingen, så kan vi allerede her gå inn på kategori og spesifisere hvilke kilder det er vi ønsker å søke etter Margrethe Munthe i. Så vi trykker på kategori, så kan vi velge folketellinger, og denne gangen så skal vi søke etter Margrethe Munthe i folketellingen fra 1910. Da trykker vi her, og så kan vi trykke søk. I folketellingen fra 1910 så er det tydeligvis to Margrethe Munthe, en født 1907 og en født 1860. Siden vi allerede vet at hun er født i 1860, så trykker vi på Margrethe Munthe, født 1860. Når vi gjør det, kommer vi inn på selve siden fra folketellingen. Her får vi all informasjonen som finnes i folketellingen om Margrethe Munthe. Hun bodde altså i 1910 i Valkyriegaten 2. Vi får vite at hun er lærerinne ved folkeskolen, og at hun bor sammen med sin bror og sin søster, sin bror Ludvig og sin søster Petra Munthe. Det vet vi fordi at under familiestilling så er hun oppført som søster, Ludvig oppført som bror,
og Petra oppført som søster. I tillegg så ser vi at familien bor sammen med en Fanny Hansen som jobber som tjenestepike, og som bor i leiligheten sammen med dem. Vi får i tillegg også fullstendig fødselsdato på alle sammen, og hvor de er født. Alle disse opplysningene er verdifulle og hjelper oss til å finne dem igjen, finne igjen personene i andre kilder. I tillegg til de statlige tellingene finnes det kommunale tellinger fra mange steder i landet. For Oslo er den første bevarte tellingen fra 1883. Den neste kommer i 1899, og etter det er det nesten årlige tellinger helt fram til 1954. Alle disse tellingene ligger hos oss i Oslo Byarkiv, og vi har allerede publisert alle tellingene fram til 1910 på Digitalarkivet. Etter planen skal vi ganske så snart også klare å legge ut tellingene helt fram til 1916. For å finne de kommunale tellingene går du tilbake til Finn kilde, folketellinger, og trykker på kommunale tellinger. Det er også lurt å begrense det på geografi. Trykke på Oslo. Da får du opp alle de kommunale tellingene for Oslo. Ups, merk dere. Før 1948 var Oslo to kommuner, Oslo og Aker. Det vil si at det vi regner som Oslo i dag, det er mye av det som lå i Aker før. Det er viktig å vite, for dere må vite hvilke telling dere skal lete i. Akertellinger er det mange færre av enn for Oslo. Jeg har laget meg en liten jukselapp her som jeg skal lese opp for dere. Akertellinger finnes for årene 1917, 1918, 1921, 1923, 1935 og 1939. Det er kun tellingen for 1917 som ligger ute. Resten må dere komme på lesesalen til Byarkivet for å se. Det gjelder også for øyeblikket alle tellingene etter 1910 for Oslo. Når det kommer til de kommunale tellingene, så er det sånn at de er ikke transkribert. Du må altså vite adressen før du kan begynne å lete i de. Derfor så kommer jeg nå med et lite byarkivetips til dere for hvordan dere kan lete i tellingene. Så vi husker at Margrethe Munthe, hun bodde i Valkyregate 2 i den statlige tellingen for 1910. Så la oss gå til den kommunale tellingen for 1910. Da må vi gå ned her og trykke her. Og så må vi gå inn på Vis innholdsside. Og når vi kommer inn her, så får vi en oversikt over alle gatene som er telt i tellingen fra 1910. Og da kan vi scrolle ned til vi kommer til Valkyriegata. Her er Valkyriegata. Da klikker vi oss inn her. Og kommer inn på et bilde av mappa hvor det står Valkyriegata nummer 1 til nummer 21. De kommunale tellingene ser annerledes ut enn de statlige. Først er det denne mappeoversikten. Så er det en oversikt over alle leilighetene som finnes på adressen. Og så kommer det et ark for hver leilighet. Og for å navigere oss, så må vi bla framover og tilbake med disse piltastene her oppe. Blar vi et ark framover, så ser vi at vi kommer til forsiden for Valkyriegate nummer 1. Siden vi skal til Valkyriegate nummer 2, så må vi bare fortsette å bla. Og her er vi på Valkyriegate nummer 2. Blar vi én framover, kommer vi til oversikten over de forskjellige leilighetene som finnes på Valkyriegata 2. I tillegg til hvor mange personer det er som bor på hver leilighet. Dette kan jo være en fin måte å få inntrykk av hvordan en eiendom så ut i 1910. Blar vi videre, kommer vi til personlistene. De forteller oss hvilke personer det er som bodde i hvilken leilighet.
Blar vi til fjerde etasje, ser vi at familien Munthe ikke bor her. Så da må vi fortsette å bla. Hun bor heller ikke i annen etasje. Heller ikke i fjerde etasje. Men i tredje etasje finner vi familien Munthe. Her bor hun akkurat sånn som hun gjør i desember senere på året, sammen med Ludvig og Petra. Men vi ser at tjenestepiken Fanny Hansen, hun må ha flyttet inn i leiligheten etter 1. februar. For i stedet for henne så bor tjenestepiken Natalie Johannesen sammen med familien Munthe. Og det som er så fint med de kommunale tellingene, det er at de har en egen rubrikk her borte, som heter «Hvor bodde de?» året før. Og det er veldig fint. For her ser vi at 1. februar 1909 så bodde familien Munthe i Valkyriegaten 2. Og på den måten så kan vi følge familien bakover i tid. Hvis vi ønsker å finne ut av hvor Margrethe Munthe har bodd til enhver tid når hun har vært i Kristiania, vel, så kan vi ta opp folketellingen for 1909, bla opp på Valkyriegate 2 og sjekke rubrikken for «Hvor bodde de?» året før. Og så kan vi gå i folketellingen for 1908 på den adressen som sto oppført i 1909 og finne Margrethe Munthe. Og så videre, og så videre, og så videre. Det var et lite byarkivetips til dere. Men hva gjør du hvis du ikke vet adressen til den personen du leter etter? Da må du gå til adressebøkene. Adressebøkene de er basert på tellingen året før. Det vil si at hvis du finner en person i adresseboka for 1911, så vil det si at den personen bodde på den adressen under tellingen i 1910. Mange av adressebøkene de ligger ute på digitalarkivet. For å finne adressebøkene kan du gå på digitalarkivet, og på samme måte som for å finne folketellingene, så går du inn på Finn kilde. Her går du nederst til diverse kilder, scroller nedover, til du finner adressebøker. Og så trykker du på søk. Da kommer alle adressebøkene for Oslo og Aker opp. Det er ikke alle adressebøkene som ligger ute på digitalarkivet. Hvis det er noe du ikke finner, så går det også an å gå på Nasjonalbiblioteket sine sider. Da søker du på nb.no. Går inn på menyen her helt til venstre. Trykker på om samlingen. Tidsskrift. Og går til adressebøker. Adressebøkene her, de ligger etter geografi. Så trykker du på Aker, så får du opp adressebøkene for Aker. Trykker du på Kristiania, så får du opp adressebøkene for Kristiania, så lenge det het Kristiania. Så fram til 1925 må du trykke her. Etter 1925 så må du gå ned her og trykke på Oslo. Det er veldig viktig. Så la oss gå inn på Kristiania. På siden her så får du opp en meny som gjør at du kan sortere enda nærmere på årstall. Vi har lyst til å se på 1911, så vi trykker her. Og her er adresseboken for 1911. Det som er ekstra fint med Nasjonalbiblioteket sine sider, det er at når de skanner, så skanner de alt innholdet i boka. Så trykker du på søk her oppe, så kan du faktisk skrive inn etternavnet på den personen du leter etter, og trykke enter. Og da får du opp mange treff. Og her kan vi scrolle oss ned, skal vi se om vi finner vår frøken Munthe. Der har vi en Munthe. M for Margrethe, frøken, boende i Valkyriegaten 2. Så kan vi trykke her, så hopper den helt fram til riktig side.
side 165. Og her finner vi Margrethe Munthe boende i Valkyriegaten 2. Og siden dette er adresseboken for 1911, så vil det si at hun bodde i Valkyriegaten 2 i tellingen for 1910. Og er det sånn at du ikke får treff når du søker i søkefeltet her, så bla allikevel gjennom boken på, som ligger da alfabetisk, for å dobbeltsjekke at personen du leter etter faktisk ikke er der. Syns dere dette blir vanskelig, så har vi prøvd å gjøre det enda enklere for dere ved å legge inn direkte lenker på vår nettside. Så googler du Oslo Byarkiv, går inn på den som heter Byarkivet digitale kilder, trykker på folketellinger, så er det direkte lenker til alle folketellingene som ligger ute på nett, og en direkte lenke til adressebøkene i digitalarkivet. Da blir det enda enklere for dere å finne fram. Det var alt for denne gang. Håper dere syns det var nyttig. Og hvis dere syns at vi skal fortsette med dette, eller dere har noen spørsmål, skriv gjerne inn kommentarer, og husk å følge oss. Ha det bra!